Målet med politireformen trygge lokalsamfunn. Håndtering og prioritering av oppdrag sentralt for å lykkes. Operasjonssentralen leder og koordinerer politiets operative virksomhet, både i daglig drift og ved ekstraordinære hendelser eller kriser. Det én operasjonssentral i hvert politidistrikt, og de her bemannet døgnet rundt av ansatte med høy kompetanse. Operasjonssentralen skal håndtere situasjoner som oppstår og styre patruljene dit de trengs mest. De skal også gi patruljene støtte i etterforskning og politiarbeid på stedet, slik at mest mulig utføres med en gang. Operasjonssentralene tar imot nødanrop og andre henvendelser fra publikum og sørger for informasjon til befolkningen. God samhandling internt i politiet og med eksterne aktører avgjørende for at operasjonssentralen kan løse sine oppgaver på en god måte. Operasjonssentralene skal sammen med de andre ressursene i og utenfor politiet bidra til å skape trygge lokalsamfunn.